da begynner vi. Dere to, kan dere legge bort de fløytene? Ja, legg bort fløytene, sa jeg. Ja, legg deg bort, ja. Ok. Vi andre starter på side 5. En bygning, en åpen plass. Et gutte, et jentedass. Skoleklokke i en gangbag. Gammel basketballkurv på en vegg. Klatre stadig til å klatre i. Kanskje slenge seg i når det er skolefri. Et pittelite stykke land. Alltid det samme, men aldri likedan. Barneskolen. Barneskolen. Husker du hvordan det var? Hver gang du kom den gang da. Lærerinna, lærere. Forskjellig som formiddag og ettermiddag. Som søtt salt, varmt kaldt. Hjelpe deg opp når du har falt. Noen gang streng, noen gang tydelig. Når noen har gjort noe som er ulovlig. Pittelite stykke land. Alt i det samme, men aldri likedan. Barneskolen. Barneskolen. Husker du hvordan det var? Hver gang når og den gang da. Der er hun som alltid snakker høyest. Og han som har historien som er drøyest. Dem som er venner, men krangler bestandig. Og han som smisker og fører seg uklanderlig. Og kjæresten som kysser og kysser. Og han som er skikkelig spyttkluse. Og hun som er flink, men sørgelig trist. Og han som er alltid er for sent. Det er innleveringsfrist. Barneskolen. Barneskolen. Husker du hvordan det var? Hver gang når den kan ha. Barneskolen. Barneskolen. Husker du hvordan det var? Hver gang når den kan ha. Hver gang når den gang da.